Åpne prosjektet ditt i Visual Studio Code og skriv git init i command line. Da vil du få en ny mappe som heter .git. Den inneholder masse informasjon om det lokale git-repositoriet ditt. Gå inn på Source Control-tabben til venstre. Her kan du se alle endringene som er skjedd i prosjektet ditt. Trykk på pluss-ikonet for å legge deg til i Staged. Det er alle filene som blir lagt til i neste commit. Skriv en commit-melding, som for eksempel First Commit, og trykk på Commit. Om du logger inn på GitHub og trykker på Publish Branch, vil du få muligheten til å lage et nytt repository på GitHub. Om du nå gjør endringer i prosjektet ditt, vil det bli automatisk plukket opp av Git, og du kan se det i Source Control til venstre. Om du høyreklikker på og trykker på Changes, så ser du endringene du har gjort. Trykk på pluss for å legge deg til Stage Changes, skriv en ny commit-melding som beskriver hva du har gjort, og trykk på commit. Nå er endringene pushet til GitHub, og du vil kunne se deg der.